Rik pappa, fattig pappa. Robert Kiyosaki. Jeg hadde to pappaer. Den ene var rik, den andre var fattig. En var min biologiske pappa, mens den andre var pappaen til min bestevenn, Mike. Min biologiske pappa var smart, med en doktorgrad og en god utdannelse, men han hadde alltid lite penger. Mike sin pappa hadde ikke fullført skolen, men han var veldig rik. Jeg vokste opp med å høre to forskjellige måter å tenke på penger. Fattig pappa sa alltid: gå på skolen, få gode karakterer og få en trygg jobb. Rik pappa sa: lær hvordan penger fungerer, og få pengene til å jobbe for deg. Som barn var jeg forvirret. Hvem hadde rett? Min egen pappa elsket meg, og jeg ville høre på ham. Men rik pappa hadde resultater som viste at han visste hva han snakket om. Jeg bestemte meg for å lære fra begge, men etter hvert skjønte jeg at rik pappa sin måte å tenke på var annerledes og viktig. Hva lærte jeg først? Den første leksjonen rik pappa lærte meg var: de rike jobber ikke for penger. Dette hørtes rart ut for meg. Alle jobber for penger, tenkte jeg. Men rik pappa sa at de rike lærer hvordan penger fungerer, slik at de kan bruke dem på en smartere måte. Hvis du jobber bare for penger, vil du alltid måtte jobbe. Men hvis du lærer å investere og lage systemer, kan pengene jobbe for deg. Et valg jeg måtte ta. Da jeg var liten, måtte jeg velge hva jeg ville tro på. Skulle jeg følge rådene til fattig pappa og gå den tradisjonelle veien? Eller skulle jeg høre på rik pappa, lære noe nytt og ta sjanser? Det var ikke lett, men jeg valgte å høre på rik pappa. Dette valget forandret livet mitt. Leksjon 1. De rike jobber ikke for penger. Da jeg var 9 år, lærte jeg min første store leksjon om penger. Det startet en dag da jeg og Mike spilte på gårdsplassen. Vi hadde hørt om en gutt som hadde fått en ny sykkel, og jeg sa til Mike: jeg skulle ønske jeg var rik og kunne kjøpe hva jeg vil. Mike svarte: jeg også. Kanskje vi kan bli rike sammen. Vi bestemte oss for å spørre rik pappa hvordan vi kunne bli rike. Da vi spurte, smilte han og sa: vil dere virkelig lære hvordan man blir rik? Vi nikket ivrig. Det er greit, sa han. Men da må dere jobbe for meg først. Neste dag fikk vi vår første jobb. Vi skulle rydde hyllene i en av rik pappa sine små butikker. Han betalte oss bare 10 cent i timen. Det var ikke mye, og etter noen uker ble jeg lei. Jeg gikk til rik pappa og klaget: dette er ikke rettferdig. Jeg jobber hardt, men får nesten ingen penger. Han så på meg og sa rolig: bra. Du begynner å forstå hvordan mange mennesker føler det. De jobber for lite penger hele livet fordi de er redde for å miste jobben. De tenker ikke på å skape noe selv. Vil du fortsette å være som dem, eller vil du lære noe nytt? Han forklarte: de fleste mennesker jobber for penger, men det er en felle. De blir avhengige av lønna, og det gjør at de ikke tør å prøve noe nytt. Hvis du virkelig vil bli rik, må du lære å få penger til å jobbe for deg. Dette var vanskelig for meg å forstå som barn. Hvordan kunne penger jobbe for meg? Men rik pappa fortsatte: hvis du lærer hvordan penger fungerer, kan du bruke dem til å investere og bygge noe større. Da trenger du ikke å jobbe for penger hele livet.
Leksjonens viktigste punkt. Rik pappa ga meg og Mike en oppgave. Han ba oss se oss rundt i butikken og finne noe vi kunne bruke til å tjene penger. Vi fant ut at vi kunne samle brukte tegneserier som folk kastet, og lage et lite bibliotek. Vi begynte å låne dem ut til de andre barna mot en liten avgift. Dette var vår første opplevelse med å tjene penger uten å jobbe direkte for dem. Jeg lærte noe viktig. Penger er et verktøy. Hvis du lærer hvordan du bruker det, kan du få frihet. Leksjon 2. Hvorfor økonomisk utdanning er viktig. Da jeg var ung, forsto jeg ikke hvorfor rik pappa brukte så mye tid på å lære meg og Mike om penger. Jeg trodde at skole og gode karakterer var nok. Men rik pappa sa, skolen lærer deg hvordan du blir en god ansatt, men ikke hvordan du kan bli rik. Jeg trodde dette betydde at han ikke likte skolen, men han forklarte, skolen er viktig for å lære deg grunnleggende ting som lesing og skriving. Men økonomisk utdanning er det som vil gjøre deg rik. Forskjellen mellom eiendeler og forpliktelser. En dag satte rik pappa seg ned med oss og tegnet 2 kolonner på et papir. På toppen av den ene skrev han eiendeler, og på den andre forpliktelser. Han sa, dette er den viktigste leksjonen du må lære. De som blir rike, kjøper eiendeler. De som sliter med penger, kjøper forpliktelser. Jeg var forvirret og spurte, hva er eiendeler og forpliktelser? Han svarte, en eiendel er noe som gir deg penger. En forpliktelse er noe som tar penger fra deg. Hvis du vil bli rik, må du fylle opp kolonnen med eiendeler. Han ga oss eksempler. Eiendeler inkluderer hus du leier ut, aksjer, eller bedrifter som tjener penger for deg. Forpliktelser er ting som lån, dyre biler, eller ting som koster penger å eie. En vanlig feil. Rik pappa forklarte at mange tror de kjøper eiendeler, men de kjøper egentlig forpliktelser. For eksempel, hvis du kjøper et stort hus med lån, tror du kanskje det er en eiendel. Men hvis huset ikke gir deg inntekt, er det egentlig en forpliktelse. De rike fokuserer på å bygge opp eiendeler, mens de fleste bruker penger på forpliktelser. Dette er grunnen til at noen blir rikere, mens andre blir sittende fast i fattigdom, sa han. Hva gjorde vi? Mike og jeg begynte å lete etter muligheter til å skape eiendeler. Vi sparte penger fra småjobber og brukte dem til å kjøpe brukte ting som vi kunne selge videre. Vi begynte å forstå at penger kunne vokse hvis vi brukte dem riktig. En enkel regel. Rik pappa oppsummerte det slik, hold det enkelt. Kjøp eiendeler. Unngå forpliktelser. Lær hvordan penger fungerer, og bruk det til din fordel. Leksjon 3. Skatter og hvordan de rike unngår dem. En dag fortalte rik pappa meg og Mike om skatter. Han sa at de rike vet hvordan de skal unngå å betale for mye skatt, mens de fattige og middelklassen betaler mest. Dette overrasket meg. Hvordan kunne det være rettferdig? Rik pappa forklarte at det ikke handler om rettferdighet. Det handler om å forstå reglene. Hvis du forstår hvordan skattesystemet fungerer, kan du bruke det til din fordel. Hvorfor skatter eksisterer. Rik pappa fortalte oss at skatter opprinnelig ble laget for å ta penger fra de rike for å hjelpe samfunnet.
Men etter hvert begynte skattene å ramme middelklassen og de fattige mer enn de rike. De fattige og middelklassen tjener lønn, sa han. Og lønn er det letteste å skattlegge. De rike tjener penger på investeringer og bedrifter. Disse har lavere skatt, og det er mange måter å unngå skatt på helt lovlig. Spille de rike spiller. Rik pappa sa at de rike ser på penger som et spill og lærer seg reglene. Her er noen av reglene han fortalte oss. Eie bedrifter. Hvis du eier en bedrift, kan du bruke penger på utgifter før du betaler skatt. Ansatte betaler skatt før de får bruke pengene sine. Invester i eiendeler med skattefordeler. Rik pappa investerte i eiendom og aksjer som ga skattefradrag eller hadde lavere skatt på inntekten. Bruk smarte rådgivere. De rike har gode regnskapsførere og advokater. De hjelper deg med å følge reglene samtidig som du betaler minst mulig skatt. Hvordan vi begynte å lære. Rik pappa ga oss en oppgave for å forstå skatter bedre. Han ba oss lage et spill hvor vi var både arbeidere, eiere og myndigheter som krevde skatt. Gjennom spillet skjønte vi hvorfor det er viktig å eie bedrifter og investeringer. Hvis du er eier, har du mer kontroll over pengene dine. Denne leksjonen lærte meg å tenke annerledes. Jeg skjønte at verden har regler som ikke alltid er rettferdige, men som jeg kunne lære å bruke til min fordel. De rike blir rikere fordi de lærer hvordan systemet fungerer, sa rik pappa. Og de bruker systemet til å bygge sin formue. Leksjon 4. Sinnet ditt er din viktigste eiendel. Rik pappa pleide å si. De rike blir rike fordi de investerer i sitt sinn. Sinnet ditt er den viktigste eiendelen du har. Hvis du trener det og lærer noe nytt hver dag, kan du skape rikdom, uansett hvor du starter. Dette var en inspirerende og utfordrende leksjon. Jeg skjønte at min evne til å lære å bruke kunnskap kunne bli min største styrke. Hva du lærer, betyr noe. Rik pappa fortalte oss at det vi lærer, bestemmer hvordan vi ser verden og hvilke valg vi tar. Han sa, de fleste lærer å jobbe hardt for penger, men de lærer aldri hvordan penger kan jobbe for dem. Han oppfordret meg og Mike til å lese bøker, stille spørsmål og omgi oss med mennesker som var smartere enn oss. Hvis du vil bli god i noe, må du lære fra de beste, sa han. Å håndtere frykt og grådighet. Rik pappa forklarte at mange mennesker lar følelsene styre økonomiske valg, spesielt frykt og grådighet. Frykt gjør at folk jobber hardt hele livet, fordi de er redde for å miste jobben eller ikke ha nok penger. Grådighet får dem til å bruke alt de tjener på ting de ikke trenger, fordi de tror det vil gjøre dem lykkelige, sa han. Han ba oss ta valg basert på logikk, ikke bare følelser. Hvis vi lærte å kontrollere frykten for å miste penger og ikke ble grådige, vil vi ta smartere beslutninger. Å lære av feil. En annen viktig ting rik pappa lærte oss, var å ikke være redd for å gjøre feil. De fleste mennesker prøver aldri noe nytt fordi de er redde for å feile, sa han. Men feil er den beste læreren. Hver gang du gjør en feil, lærer du noe nytt. Han oppfordret oss til å prøve små prosjekter og ta risikoer, selv om vi mislyktes. På den måten kunne vi lære uten å tape for mye. Rik pappa fortalte om sin første bedrift som mislyktes.
I stedet for å gi opp, spurte han seg selv, hva lærte jeg? Denne holdningen hjalp ham til å bygge flere vellykkede bedrifter senere. For å trene sinnet vårt, ga rik pappa oss en utfordring. Han ba oss finne en måte å tjene penger uten å bruke våre egne penger. Etter noen dager samarbeidet vi med en lokal butikk for å selge varer. Vi delte fortjenesten med eieren og tjente våre første penger uten å bruke noe av vårt eget. Rik pappa lærte oss at vi kunne gjøre mer enn vi trodde, hvis vi bare trente sinnet vårt og tok sjanser. Denne leksjonen ga meg en tro på meg selv og en vilje til å lære hele livet. Leksjon 5. Arbeid for kunnskap, ikke for penger. En dag, mens jeg og Mike regnet ut hvor mye vi hadde tjent på vårt lille prosjekt, spurte jeg rik pappa, når skal vi bli rike? Vi jobber hardt, men det tar lang tid. Han smilte og svarte, dere gjør en vanlig feil. Dere jobber for penger. Hvis dere vil bli virkelig rike, må dere begynne å jobbe for kunnskap. Hvorfor kunnskap er viktigere enn penger? Rik pappa forklarte, hvis du bare jobber for penger, vil du alltid være avhengig av lønna di. Men hvis du jobber for å lære, kan kunnskapen din hjelpe deg med å skape penger, uansett hvor du er eller hva du gjør. Han ga et eksempel. Når jeg starter en ny bedrift, tjener jeg kanskje ikke penger i starten. Men jeg lærer alltid noe nytt. Denne kunnskapen hjelper meg å bygge noe større senere. Velg jobber som gir læring. Rik pappa oppfordret oss til å fokusere på hva vi kunne lære fra jobbene vi tok. Han fortalte at han som ung tok mange forskjellige jobber, ikke fordi de betalte godt, men fordi de ga ham muligheten til å lære. Jobb for en bedrift som kan lære deg salg, kommunikasjon eller ledelse, sa han. Dette er ferdigheter som vil hjelpe deg resten av livet. Ikke vær redd for å starte på bunnen. Han sa at mange mennesker er redde for å starte på bunnen fordi de ønsker høy lønn og status med en gang. Men dette kan ofte hindre dem i å lære de grunnleggende ferdighetene som trengs for å bli rike. De fleste ser på hva de får i lønn nå, sa han. De rike ser på hva de kan lære, og hvordan det vil hjelpe dem i fremtiden. Et eksempel fra vår hverdag. For å lære oss denne leksjonen, ba rik pappa oss finne en jobb som kunne lære oss noe nytt, selv om den betalte lite. Jeg begynte å jobbe for en lokal aviskiosk, hvor jeg lærte hvordan jeg kunne snakke med kundene og selge mer. Mike begynte å jobbe i en butikk, hvor han lærte hvordan varer ble bestilt og organisert. Selv om vi tjente lite, innså vi snart at vi lærte verdifulle ferdigheter som vi kunne bruke i fremtiden. Rik pappa avsluttet med å si, når du bygger ferdigheter, bygger du også eiendeler. Ingen kan ta fra deg det du har lært, og du kan alltid bruke kunnskapen din til å tjene penger på nye måter. Denne leksjonen endret hvordan jeg så på jobber. Jeg skjønte at hver ny ferdighet var en investering i min egen fremtid. Leksjon 6. Overvinne frykt og ta risiko. Rik pappa sa. Den største forskjellen mellom de rike og alle andre er at de rike vet hvordan de skal håndtere frykt. Jeg og Mike forsto ikke helt hva han mente. Han forklarte, alle er redde for å miste penger. Men de rike lar ikke frykten stoppe dem fra å prøve. Frykten for å tape. Rik pappa fortalte oss at de fleste mennesker unngår risiko fordi de er redde for å tape penger. Det er ikke farlig å tape penger, men det er farlig å la frykten for å tape hindre deg i å ta sjanser.
Han sammenlignet det med å lære å sykle. Når du lærer å sykle, faller du kanskje av noen ganger. Men du slutter ikke å prøve. Etter hvert lærer du hvordan du holder balansen. Det samme gjelder penger. Hvis du gjør feil, lærer du hvordan du kan unngå dem neste gang. For å lære oss å håndtere frykt, fikk rik pappa oss til å spille spill som innebar risiko. Et av spillene var å bruke en liten sum penger på å kjøpe brukte ting og selge dem med fortjeneste. Noen ganger tjente vi penger, og andre ganger tapte vi. Når du taper, spør deg selv, hva lærte jeg? Når du tjener penger, spør deg selv, hvordan kan jeg gjøre dette bedre neste gang? Vi lærte å se på risiko som en mulighet til å lære, i stedet for noe å frykte. Å kontrollere følelsene. Rik pappa lærte oss at følelsene våre, spesielt frykt og grådighet, kan påvirke økonomiske valg. Frykt kan få oss til å unngå gode muligheter, mens grådighet kan få oss til å ta dumme risikoer. De rike tar ikke beslutninger bare basert på følelser, sa han. De bruker logikk og kunnskap for å balansere risiko og belønning. Ta små risikoer først. Han sa at det er lurt å starte med små risikoer. På den måten kan du lære uten å tape mye. Når du har mer erfaring og kunnskap, kan du ta større risikoer. Hvis du lærer å håndtere små risikoer, vil du etter hvert kunne ta større sjanser med trygghet. Men hvis du aldri tar risiko, vil du aldri oppnå noe stort. Rik pappa fortalte om hvordan han hadde investert i en eiendom som mange trodde ikke var verdt noe. Han gjorde research og fant ut at området ville vokse i verdi. Selv om han var redd for å tape penger, tok han risikoen. Noen år senere solgte han eiendommen for 10 ganger så mye som han hadde betalt. Den største belønningen kommer når du tør å ta kalkulerte risikoer, sa han. Denne leksjonen endret måten jeg og Mike så på risiko. Vi forsto at det ikke handlet om å unngå risiko, men om å lære å håndtere den på en smart måte. Leksjon 7: Å se muligheter der andre ser problemer. En dag sa rik pappa: De rike ser muligheter der andre ser problemer. Jeg og Mike forsto ikke helt hva han mente. Hvordan kunne et problem være en mulighet? Han forklarte, de fleste mennesker klager når de ser et problem. De sier, det er for vanskelig eller det er umulig. Men de som blir rike, spør seg selv, hvordan kan jeg løse dette? Hva kan jeg tjene på dette? Rik pappa fortalte om en gang han kjøpte en gammel bygning som ingen andre ville ha. Bygningen var i dårlig stand, og mange trodde den ikke var verdt noe. Men rik pappa så muligheten. Han kjøpte bygningen billig, pusset den opp, og leide den ut til flere bedrifter. Jeg så et problem, men jeg så også en løsning, sa han. Og løsningen gjorde meg rikere. Han fortsatte. Problemer og muligheter går alltid sammen. Hvis du lærer å se muligheten i problemet, vil du alltid finne en vei til suksess. Å trene på å finne muligheter. Rik pappa ga oss en oppgave. Han ba oss gå rundt i nabolaget og finne noe vi trodde var et problem. Vi fant en gammel butikk som hadde stengt. Mange i området syntes det var synd at ingen ville drive den. Da vi fortalte dette til rik pappa, spurte han, hva kan dere gjøre med dette? Etter litt diskusjon kom vi på ideen om å bruke butikken til å selge brukte leker og bøker for barn. Vi laget en plan, snakke med eieren,
og fikk lov til å bruke plassen i helgene. Etter noen uker begynte vi å tjene penger. Dere så ikke bare et problem, sa rik pappa. Dere så en mulighet. Hvorfor de fleste ikke ser muligheter? Rik pappa forklarte at mange mennesker ikke ser muligheter fordi de er redde eller har en negativ holdning. De sier ting som «jeg kan ikke» eller «det vil aldri fungere». Men de rike spør alltid «hvordan kan jeg få dette til å fungere?» Han sa at nøkkelen til å finne muligheter er å stille riktige spørsmål. I stedet for å fokusere på hvorfor noe ikke fungerer, må du spørre deg selv hvordan du kan gjøre det bedre. Denne opplevelsen lærte meg og Mike å alltid se etter løsninger. Vi sluttet å klage på problemer og begynte å lete etter måter å gjøre noe med dem. Vi skjønte at hver utfordring kunne være en mulighet til å lære, vokse eller tjene penger. Rik pappa sa, hvis du alltid ser problemer, vil du alltid finne grunner til å gi opp. Men hvis du ser muligheter, vil du alltid finne veier til suksess. Leksjon 8. Lær å jobbe med penger, ikke for penger. Rik pappa lærte meg og Mike hvordan vi kunne jobbe med penger i stedet for bare å jobbe for penger. Han sa, de fleste bruker livet på å jobbe for penger, men de lærer aldri hvordan penger kan jobbe for dem. Forskjellen mellom aktive og passive inntekter. Rik pappa forklarte forskjellen mellom to typer inntekter. Aktiv inntekt. Dette er penger du tjener gjennom arbeid. Du må jobbe for å få lønn. Hvis du slutter å jobbe, stopper pengene. Passiv inntekt. Dette er penger du tjener uten å jobbe direkte. For eksempel leieinntekter fra eiendom, utbytte fra aksjer, eller fortjeneste fra en bedrift du eier. Han sa, hvis du vil bli rik, må du bygge passive inntektskilder. Det er nøkkelen til økonomisk frihet. Hvordan begynne å bygge passiv inntekt? Rik pappa ga oss noen eksempler på hvordan vi kunne starte. Investere i eiendom. Kjøp en eiendom du kan leie ut. Selv en liten leilighet kan gi en stabil inntekt over tid. Starte en liten bedrift. Finn noe du liker å gjøre, og bygg en bedrift rundt det. Etter hvert kan du ansette andre til å drive den. Investere i aksjer eller fond. Lær om aksjemarkedet og invester i selskaper som vokser. Selv små investeringer kan gi store belønninger over tid. For å trene oss til å tenke annerledes om penger, ga rik pappa oss en enkel oppgave. Neste gang dere tjener penger, ikke bruk dem med en gang. Spør dere selv, hvordan kan jeg bruke disse pengene til å tjene mer penger? Vi startet med små beløp. Da vi tjente penger på vårt brukte lekeprosjekt, brukte vi noe av fortjenesten til å kjøpe flere varer. Dette hjalp oss til å tjene enda mer penger. Tålmodighet er viktig. Rik pappa minnet oss på at det tar tid å bygge passive inntekter. De fleste gir opp for tidlig, sa han. De vil bli rike raskt, og når det ikke skjer, går de tilbake til å jobbe for penger. Men de som er tålmodige og jobber smart, bygger opp noe som varer. Han avsluttet med en enkel regel. Bruk alltid litt av pengene dine på å bygge eiendeler. Hvis du bare bruker alt på utgifter, vil du aldri komme ut av løpehjulet. Leksjon 9. Hold deg utenfor løpehjulet. Rik pappa hadde en viktig filosofi.
De fleste mennesker fanget i et løpehjul. De jobber hardt, tjener penger, bruker alt de tjener, og så starter de på nytt neste måned. Jeg og Mike spurte hva han mente med løpehjulet. Han forklarte, tenk deg en hamster i et hjul. Den løper og løper, men kommer aldri noe sted. Mange lever akkurat slik, de tjener penger for å betale regninger og lån, men de kommer aldri videre. Hva løpehjulet? Rik pappa sa at løpehjulet handler om å være fanget i en syklus av å jobbe, bruke penger og jobbe mer for å betale gjeld. Når folk får lønnsøkning, kjøper de ofte dyrere ting som større hus eller finere biler. De tror de blir rikere, men egentlig blir de bare mer fanget, sa han. Hvordan komme seg ut av løpehjulet? Rik pappa lærte oss at nøkkelen til å bryte ut av løpehjulet å endre hvordan vi tenker om penger. Bygge eiendeler før forpliktelser. Invester i eiendeler som skaper inntekt. Når denne inntekten blir større enn utgiftene dine, trenger du ikke lenger å jobbe for penger. Unngå unødvendige lån. Ikke ta opp lån for å kjøpe ting du ikke trenger, som biler eller forbrukerprodukter. Invester i ting som skaper verdi. Lev under dine midler. Hvis du tjener 10 000 kroner i måneden, bruk mindre enn dette. Invester forskjellen. For å vise oss hvordan løpehjulet fungerer, ba rik pappa oss lage et budsjett. Vi skulle skrive opp hvor mye vi trodde vi ville tjene og bruke. Deretter la han til uventede utgifter, som reparasjoner eller medisinske regninger. Ser dere, sa han. De fleste planlegger bare for faste utgifter, men livet har alltid overraskelser. Uten eiendeler som støtter deg, vil du alltid føle deg stresset. Rik pappa fortalte en historie om en familie som levde godt, men havnet i økonomiske problemer. De fikk høyere lønn, kjøpte større hus og flere biler, men da de mistet jobben, hadde de ikke penger til å betale regningene. De hadde ingen eiendeler, sa han. Bare gjeld og utgifter. Hvis du vil unngå dette, må du bygge en økonomi basert på eiendeler, ikke bare inntekt. Å tenke langsiktig. Rik pappa avsluttet med dette rådet. De fleste tenker bare på hvordan de kan tjene nok penger for i dag. De rike tenker på hvordan de kan bygge noe som varer livet ut. Hvis du vil være fri, må du tenke langsiktig. Leksjon 10. Arbeid for deg selv, ikke for andre. En av de største forskjellene mellom rik pappa og fattig pappa var hvordan de så på jobb. Fattig pappa sa ofte, finn en trygg jobb og jobb hardt for en god arbeidsgiver. Rik pappa sa derimot, jobb hardt for deg selv. Hvis du alltid jobber for andre, bygger du deres drøm, ikke din egen. Hva betyr det å jobbe for seg selv? Jeg og Mike spurte rik pappa hva han mente med å jobbe for seg selv. Han forklarte, det betyr ikke nødvendigvis at du må starte en egen bedrift, selv om det en god mulighet. Det betyr at du fokuserer på å bygge noe som gir deg frihet, enten det eiendom, investeringer eller en bedrift. Han fortsatte, når du jobber for andre, får du en lønn, men du har liten kontroll. Når du jobber for deg selv, bygger du noe som kan vokse og gi deg frihet. For å lære oss denne leksjonen, utfordret rik pappa oss til å tenke på hvordan vi kunne skape noe av verdi. Vi begynte med små prosjekter,
som å selge brukte varer eller hjelpe naboer med oppgaver mot betaling. Etter hvert prøvde vi større prosjekter, som å finne måter å tjene penger på uten å bruke mye av vår egen tid. Når du skaper noe selv, lærer du hvordan penger fungerer, sa han. Du lærer også hvordan du kan gjøre ting bedre neste gang. Rik pappa forklarte at å jobbe for seg selv krever ansvar og mot til å ta risiko. Han sa, mange mennesker liker å jobbe for andre fordi det føles trygt. De vet at de får lønn uansett hva som skjer. Men de rike vet at hvis du tar ansvar for din egen økonomi, kan du tjene mye mer og du kan styre livet ditt på dine egne premisser. Han lærte oss å håndtere risiko på en smart måte, ikke ta store risikoer uten kunnskap. Start smått, lær og bygg opp gradvis. Mike bestemte seg for å starte sin egen lille bedrift. Han kjøpte og solgte brukte sportsartikler. Først tjente han bare små beløp, men etter hvert lærte han hvordan han kunne finne gode tilbud og selge med større fortjeneste. Dette ga ham selvtillit til å prøve enda større prosjekter senere. Å jobbe for meg selv er mye mer spennende enn å jobbe for noen andre, sa Mike. Jeg lærer mer, og jeg vet at jeg bygger er mitt eget. Rik pappa sa at den største fordelen ved å jobbe for seg selv er frihet. Når du bygger noe for deg selv, bestemmer du hvordan du vil bruke tiden din. Du kan velge å jobbe mer, eller du kan ta fri når du vil. Den friheten er noe de fleste aldri oppnår fordi de alltid jobber for andre. Han avsluttet med dette rådet, start nå, selv om det bare er noe lite. Jo tidligere du begynner å jobbe for deg selv, jo raskere kan du bygge friheten din. Leksjon 11. Tiden er din største ressurs. Rik pappa sa, de rike forstår verdien av tid. De bruker tiden sin på å skape eiendeler, mens de fleste bruker tiden sin på å tjene penger for å betale regninger. Jeg og Mike trodde penger var det viktigste, men rik pappa forklarte. Penger kan du alltid tjene igjen, men tiden som går, får du aldri tilbake. Hvis du lærer å bruke tiden din smart, kan du oppnå frihet tidligere i livet. Hvordan de fleste bruker tiden sin. Rik pappa sa at mange mennesker bruker mesteparten av tiden sin på å jobbe for andre. Når de ikke jobber, slapper de av foran TV-en eller bruker penger på ting de tror vil gjøre dem lykkelige. Dette er hvorfor mange aldri blir rike. De bruker tiden sin på å tjene og bruke penger, i stedet for å bygge noe som varer, sa han. Han utfordret oss til å spørre oss selv, hjelper dette meg med å bygge eiendeler, eller kaster jeg bort tiden min? Planlegg tiden din. Rik pappa lærte oss å planlegge tiden som en investering. Akkurat som du kan investere penger, kan du investere tid. Bruk den til å lære noe nytt, bygge et prosjekt, eller finne måter å tjene penger på. Han ba oss lage en ukentlig plan med tid til prosjekter, læring og nye ideer. Hvis du planlegger tiden din godt, kan du gjøre mer på en uke enn mange gjør på en måned, sa han. En annen viktig leksjon var hvordan vi kunne multiplisere tiden vår. Rik pappa sa, du har bare 24 timer i døgnet, men hvis du skaper en bedrift, kan ansatte hjelpe deg med å gjøre mer. Hvis du investerer, kan pengene dine jobbe for deg, selv når du sover. Dette lærte oss å jobbe smartere, ikke bare hardere. For å forstå viktigheten av tid, ba rik pappa oss følge med på hvordan vi brukte hver time i en uke. Deretter skulle vi dele opp tiden i
Tid brukt på å bygge eiendeler. Tid brukt på ting som ikke ga noe tilbake. Vi oppdaget at vi brukte mye tid på unødvendige ting, som spiller uten målrettet aktivitet. Dette gjorde oss mer bevisste på hvordan vi kunne bruke tiden vår bedre. Prioriter det som gir resultater. Rik pappa lærte oss å prioritere det som gir størst effekt. Han sa, hvis du har lite tid, fokuser på det som hjelper deg mest med å nå målene dine. Han ga oss dette rådet. Bruk tiden din som om den er mer verdifull enn penger, for det er den. Leksjon 12. Begynn i det små, men tenk stort. Rik pappa sa, de fleste mennesker drømmer stort, men de tør aldri å starte. De rike begynner alltid i det små, men de har en stor plan. Dette inspirerte meg og Mike. Det fikk oss til å tro at vi kunne begynne hvor som helst, selv om vi ikke hadde mye penger eller erfaring. Rik pappa fortalte oss at alle store bedrifter og investeringer starter med et lite steg. Se på denne butikken, sa han og pekte på en av sine eiendommer. Den begynte som et lite lokale jeg kjøpte billig. Jeg hadde ingen store planer i starten, men jeg visste at det kunne vokse. Han sa, mange venter på at alt skal være perfekt før de starter, men det perfekte øyeblikket kommer aldri. Begynn nå, og lær mens du går. Selv om han oppmuntret oss til å begynne smått, ba han oss alltid om å ha en stor visjon for fremtiden. Du trenger ikke vite nøyaktig hvordan du skal komme dit, men du må ha en idé om hvor du vil. Visjonen vil motivere deg til å ta små steg hver dag. Han ba oss lage en liste over hva vi ønsket å oppnå. Jeg skrev at jeg ville eie flere eiendommer, og Mike skrev at han ville bygge en stor bedrift. Feil er en del av prosessen. Rik pappa minnet oss på at vi ville gjøre feil underveis. Han sa, feil er ikke noe å være redd for. De er en del av reisen. Hvis du aldri gjør feil, prøver du ikke hardt nok. Han fortalte om en dårlig investering han gjorde, men i stedet for å gi opp, lærte han av feilen og brukte kunnskapen til å gjøre bedre investeringer senere. Gjør små forbedringer hver dag. Rik pappa lærte oss verdien av kontinuerlige forbedringer. Du trenger ikke gjøre alt perfekt i starten. Bare gjør noe litt bedre hver dag. Over tid vil du se store resultater, sa han. Han ga et eksempel. Hvis du sparer litt penger hver uke, vil det vokse over tid. Hvis du lærer litt hver dag, vil du til slutt vite mer enn de fleste. Øvelsen: å starte et lite prosjekt. For å trene oss, ba rik pappa oss finne en idé for et lite prosjekt som kunne tjene penger. Vi bestemte oss for å lage håndlagde skilt og selge dem til naboer. Selv om det var et enkelt prosjekt, lærte vi å samarbeide, markedsføre og håndtere penger. Etter noen uker tjente vi våre første små beløp. Det var ikke mye, men vi var stolte fordi vi hadde startet selv. Drøm stort, men vær tålmodig. Rik pappa avsluttet med dette rådet. Drøm stort, men husk at suksess ikke skjer over natten. Ta et steg om gangen, og vær tålmodig. Hvis du aldri gir opp, vil du nå målet ditt. Leksjon 13. Nettverk er nøkkelen til suksess. En dag sa rik pappa, din suksess bestemmes ikke bare av hva du vet, men også av hvem du kjenner. Dette forandret måten jeg og Mike så på mennesker rundt oss.
Vi forstod at vi måtte bygge et nettverk av folk som kunne hjelpe oss å lære, vokse og finne nye muligheter. Hva er et nettverk? Rik pappa forklarte at et nettverk er en gruppe mennesker du kan samarbeide med, lære av og få støtte fra. Han sa, de rike forstår at de ikke kan gjøre alt alene. De bygger nettverk av dyktige mennesker som kan hjelpe dem å nå sine mål. Han sammenlignet et nettverk med et lag i sport. Hvis du vil vinne, trenger du et lag. Du trenger folk med forskjellige ferdigheter som kan bidra på ulike måter. Hvordan bygge et godt nettverk? Rik pappa ga oss 3 råd for å bygge nettverk. Vær nysgjerrig og lær av andre. Spør folk om hvordan de ble suksessfulle, og litt nøye. De fleste liker å dele sin kunnskap. Hjelp andre først. Når du hjelper andre, vil de huske deg. Ikke bare tenk på hva du kan få, men på hva du kan gi. Vær åpen og inkluderende. Ikke bare fokuser på folk som allerede er suksessfulle. Bygg relasjoner med mennesker som har potensial til å vokse sammen med deg. Hvem du omgir deg med, påvirker deg. Rik pappa sa, hvis du omgir deg med mennesker som alltid klager og ikke tar sjanser, vil du bli som dem. Men hvis du omgir deg med mennesker som er positive og målrettede, vil de inspirere deg til å gjøre det samme. Han ba se på menneskene vi tilbrakte mest tid med å vurdere om de hjalp oss med å bli bedre, eller holdt oss tilbake. En oppgave, finn en mentor. For å forstå verdien av nettverk, ba rik pappa oss finne en mentor, en person som kunne lære oss noe nytt. Jeg fant en nabo som drev med eiendomsinvesteringer, og Mike begynte å jobbe deltid for en bedriftseier i nærheten. Vi lærte at å ha en mentor var som å få en snarvei til kunnskap. I stedet for å finne ut alt selv, kunne vi lære fra deres erfaringer. Nettverk gir muligheter. Rik pappa fortalte oss at mange av hans beste investeringer og forretningstilbud kom fra nettverket hans. Han sa, når folk vet at du er pålitelig og dyktig, vil de tenke på deg først når de har en mulighet. Rik pappa avsluttet med dette rådet. Du kan være smart og hardtarbeidende, men uten et sterkt nettverk vil det være vanskelig å vokse. Bygg gode relasjoner, og du vil alltid finne muligheter. Leksjon 14. Lær å se penger som et spill. Rik pappa sa, penger er et spill. Jo bedre du forstår reglene, jo bedre blir du til å spille. Jeg og Mike syntes dette var en rar sammenligning. Han forklarte, de fleste tar penger veldig seriøst og lar frykten for å tape styre dem. Men hvis du ser på penger som et spill, blir det morsommere, og du kan tenke mer kreativt. Rik pappa delte noen grunnleggende regler for å bli gode i pengespillet. Lær hvordan penger fungerer. De fleste vet bare hvordan de tjener penger, men ikke hvordan de får pengene til å vokse. Hvis du vil vinne, må du lære om investeringer, eiendom og hvordan penger kan jobbe for deg. Ta risiko, men vær smart. Som i et spill er det alltid risiko. Men hvis du lærer reglene og øver, kan du redusere risikoen og øke sjansene dine for å vinne. Ikke spill for å overleve, spill for å vinne. De fleste jobber bare for å betale regningene sine. De spiller for å overleve. De rike spiller for å bygge formue og oppnå frihet. Ord å lære oss mer om pengespillet, introduserte rik pappa oss for et brettspill han hadde laget.
Vi måtte tjene penger, investere og betale regninger. Målet var å komme seg ut av løpehjulet ved å bygge passive inntekter som var større enn utgiftene. I starten tappte jeg ofte fordi jeg tok for mye risiko uten å forstå den. Mike var forsiktig, men han brukte for mye tid på å spare i stedet for å investere. Etter hvert lærte vi begge å balansere risiko og belønning. Rik pappa sa, jo mer du lærer, jo bedre blir du til å spille. Hold følelser utenfor. En viktig leksjon var å kontrollere følelsene. Rik pappa sa, i et spill kan du ikke la følelsene styre. Hvis du blir redd, kan du tape gode muligheter. Hvis du blir grådig, kan du ta dårlige valg. Han lærte oss å analysere situasjoner objektivt og alltid ha en plan. Rik pappa beskrev vinnere i pengespillet som de som investerer i eiendeler. De bygger ting som gir dem penger over tid. Lærer kontinuerlig. De forstår reglene bedre enn andre. Er tålmodige. De vet at suksess tar tid. Tapere i pengespillet er ofte de som kjøper forpliktelser i stedet for eiendeler, som dyre hus eller biler de ikke har råd til. Lar frykt stoppe dem. De tar aldri risiko og prøver ikke noe nytt. Gir opp for tidlig. De forventer raske resultater og mister motet når ting ikke går som planlagt. En ny måte å tenke på penger. Denne leksjonen forandret måten jeg og Mike så på penger. Vi begynte å se penger som en utfordring og en mulighet til å lære, i stedet for bare noe som skulle dekke regninger. Rik pappa sa, penger er et spill. Jo mer du øver, jo bedre blir du. Og når du mestrer spillet, kan du skape det livet du drømmer om. Leksjon 15. Betal deg selv først. En dag sa rik pappa, betal deg selv først. Jeg og Mike ble forvirret. Hvordan kunne vi betale oss selv først når det var så mange regninger å betale? Han forklarte, de fleste betaler regningene sine, lånet på huset, kredittkort og andre utgifter først. Men hvis du alltid betaler alle andre før deg selv, vil du aldri bli rik. Men hva betyr det å betale seg selv først? Rik pappa sa at dette betyr å sette av en del av pengene dine til å bygge eiendeler før du bruker dem på utgifter. Han sa, når du får penger, spar eller invester en fast del av dem. Dette er din fremtidige frihet. Utgiftene kan vente. Han understreket at dette krever disiplin. Hvis du prioriterer deg selv, vil du tvinge deg til å finne kreative måter å dekke utgiftene på, uten å ta fra spare- eller investeringskontoen din, sa han. Rik pappa ba oss starte med en enkel øvelse. Hver gang vi tjente penger, skulle vi sette av minst 10% til investeringer eller sparing før vi gjorde noe annet. Han sa, denne 10% er ikke penger du skal bruke på noe annet. Det er penger som skal jobbe for deg og bygge din fremtid. Og hva skjer hvis du ikke gjør det? Rik pappa forklarte hva som skjer med de som ikke betaler seg selv først. De blir fanget i løpehjulet. De bruker alt de tjener på utgifter og gjeld, og de ender opp med å leve lønnsslipp til lønnsslipp. Han delte en historie om en venn som tjente godt, men aldri hadde noe til overs fordi han brukte pengene sine på å betale forpliktelser og levekostnader. Da han ble pensjonist, hadde han nesten ingenting. Hvis du alltid prioriterer andre banker, kreditorer og utgifter, vil du aldri bygge din egen formue, sa han.
Kreative måter å håndtere press. Hva skulle vi gjøre hvis vi ikke hadde nok penger til både å spare og betale regninger? Rik pappa sa, dette er hvor kreativiteten din blir testet. Når du setter av penger til deg selv først, vil du finne løsninger for å håndtere de andre utgiftene. Han foreslo: finn ekstra inntektskilder, gjør småjobber, selg ting du ikke trenger, eller finn en måte å tjene litt ekstra penger på. Reduser utgiftene dine, se på hva du virkelig trenger, og kutt ut det som ikke er nødvendig. Forhandle med kreditorer. Snakk med dem og prøv å få bedre betingelser eller utsettelser. Etter noen måneder med denne øvelsen, begynte jeg og Mike å merke en forskjell. Selv om vi ikke hadde store beløp spart, følte vi oss mer selvsikre. Vi visste at vi bygger noe for fremtiden. Vi begynte også å tenke smartere om hvordan vi brukte penger. Rik pappa sa, når du betaler deg selv først, bygger du ikke bare penger. Du bygger en vane, en mentalitet og en fremtid. Leksjon 16. Frykten for å miste penger. Rik pappa sa, frykten for å tape penger er det som holder de fleste mennesker fattige. Jeg og Mike lurte på hva han mente. Alle er vel redd for å miste penger? Han forklarte, det er sant at ingen liker å tape penger. Men forskjellen mellom de rike og andre er at de rike lærer av tapene sine, mens andre lar frykten for tap hindre dem i å prøve. Rik pappa forklarte hvordan frykt for å miste penger fører til dårlige valg. De tar ingen risiko. De fleste unngår investeringer fordi de er redde for å tape. Men hvis du aldri tar risiko, vil du aldri vokse. De holder seg til det trygge. Mange setter pengene sine på sparekontoer med lav rente fordi det føles trygt. Men med inflasjon taper de egentlig penger over tid. De gir opp for tidlig. Når folk taper penger, gir de ofte opp og sier, i investering er ikke for meg. De lærer ikke av feilene sine. Lær å akseptere tap. Rik pappa sa at selv de rikeste i verden har tapt penger. Forskjellen er at de ser på tap som en del av læringsprosessen. Hver gang du taper, spør deg selv, i hva gikk galt? Hva kan jeg gjøre annerledes neste gang? Han fortalte om en investering som mislyktes. Han tapte mye penger, men lærte verdifulle leksjoner om hvordan man velger partnere og vurderer risiko. Hvis du lar frykten for å tape stoppe deg, vil du aldri lære hvordan du kan vinne, sa han. Hvordan håndtere frykt? Rik pappa ga oss strategier for å håndtere frykt. Start smått. Hvis du er redd for å tape, begynn med små investeringer. På den måten kan du lære uten å risikere for mye. Få kunnskap. Jo mer du vet, jo mindre redd blir du. Hvis du forstår hvordan investeringer fungerer, vil du føle deg tryggere når du tar risiko. Planlegg for tap. Ikke invester penger du ikke har råd til å tape. Sett alltid av penger til å dekke tap, slik at du ikke blir overveldet. Hold følelsene under kontroll. Frykt og grådighet er de to følelsene som ødelegger flest investorer. Lær å ta beslutninger basert på fakta, ikke følelser. For å trene oss på å håndtere frykt,
ba rikpappa oss finne en liten investering med risiko som vi følte oss komfortable med. Vi fant en brukt sykkel som vi kunne fikse opp og selge for fortjeneste. Selv om vi risikerte å tape pengene brukt på sykkelen, prøvde vi. Vi solgte sykkelen med fortjeneste, men lærte at vi kunne ha tjent mer med bedre markedsføring. Dette ga oss selvtillit til å prøve større prosjekter. Rikpappa lærte oss at frykt ikke alltid er en dårlig ting. Frykt kan være en motivasjon til å lære og forbedre deg. Hvis du bruker frykten din på en positiv måte, kan den hjelpe deg å vokse.